Det var for bom. Var det bare bom? Sto sånn, jeg klarte ikke å holde den. Et skudd til. Ja, jeg skjøt langt under. Jeg tror jeg kanskje jeg traff. Ta ett til da. Ja, herregud altså. Begge var til høyre, i hvert fall hvis det var noe treff. Vi må se da. Det er umulig å holde ned i. Ja da, det var de to første var langt under. Ja. Da